Du hører fortsatt på Musikkbryggeriet, og jeg har fått med meg en ny gjest inn i studio. Hei! Hei, hei! Du heter Simon Moholt. Det gjør jeg. Har du lyst til å presentere deg selv? Ja, jeg heter Simon Moholt. Simon Moholt. Pilgrim. Leder av Kult Kaos. Jeg synger, rapper, skriver masse, produserer. Er gatepoet. Bob Dylan-fan. Og hiphop-elsker. Mange titler der. Ja. Ja. Du driver med lyrisk rap. Det kan vi godt kalle det i dag. Ja, noe som ikke er så vanlig i Norge. Jeg har i hvert fall ikke hørt så veldig mye av det. Det stemmer. Hvordan kom du inn på den retningen? Det har alltid vært teksten som har snakket mest til meg. Det var den jeg forelsket meg først i. Så kom musikken litt etterpå. Eller alltid elsket musikk også, men jeg begynte å skrive først. Skrive ut hjertet mitt og problemene og sjelen. Og. Så ja, det er bare teksten jeg har mest kjærlighet for, og så er det alltid vært artister som har veldig tekstbaserte musikk som har inspirert meg mest. Så jeg har alltid villet vært som dem. Og jeg har lyst til å formidle noe med musikken. Jeg har lyst til å spre lys og kjærlighet og godhet, og da må man velge de riktige ordene. Det har du helt rett i. Vi kan egentlig bare hoppe rett ut i det, og høre på første sang. Har du lyst til å presentere den selv? Sjelebad. Sjelebad. Jeg har valgt litt sånn hiphop-låter her i dag, så jeg kommer som hiphop-artisten Simon, ikke som folkartisten Simon. Så Sjelebad er egentlig en liten en statement til hiphop-Norge, en liten langefinger til hiphop-Norge, og en liten kjærlighetserklæring til hiphopen. Så jeg egentlig tar litt min plass. Vi kan ikke legge... Du er jo fra Bergen, og vi kan ikke si at ikke Bergen er kanskje... har vært hiphop-hovedstaden i Norge en liten stund. De er gode til å slå seg sammen. Her i Oslo har vi Karpe og Cezinando, Onkel P, men det er ikke et team på en måte. Så det er litt, en liten finger til Bergen også. Liksom, Oslo er fortsatt størst, vi er fortsatt storebror. Og så er det litt sånn, sånn som du sier til, det er en linje inn i der som er da The Voice ble til The Beat, ble B-Boys til... B-boys eller B-bitches, så kommer det der. Poenget er at, jeg vet ikke om du husker det, men før i tiden hadde vi en radiokanal som heter Voice. Ja, det husker jeg. Og så ble den lagt ned, og så ble den startet igjen som The Beat. Ok. Og det synes jeg er litt sånn metaforisk for at det var stemmen og teksten som var minst viktig, og nå er det beaten som er mest viktig. Wow. Og det synes jeg egentlig representerer hiphop Norge litt, så du sier det er ikke så lyriske... rappere. Det er mest skirt og brr. Ja, det er mye av det. Trapping, og det er mer hvor kul jeg er, og hvor tøff jeg kan se ut i en musikkvideo. Og dette her er litt det motsatte av det, på en måte. Ja, så du snakker liksom for tekstene, og at det er det du synes er viktig. Ja, og at litt sånn... jeg lytter til de andre, men de bytter på låter det samme. Mm. Det er litt... at jeg er litt unik, og de er litt det samme. Ja. som ikke stemmer, men du skal være litt cocky i hiphopen, og du skal lage litt konkurranse. Jeg savner at det er litt beefs og litt drama, og at folk virkelig slåss om hvem som var den beste lyrikeren. Ja. Det var det før i tiden, da var det jo Nas mot Jay-Z og alle disse beefsene, Tupac, Biggie. Vi har ikke helt det i Norge. Der skal vi... Ja. Alle være gode venner, og ingen tror det er best å ride hva USA driver med, føler jeg da. Vi henger litt sånn, vi er lille USA i forhold til musikken vi lager. Og. Så jeg vil bare komme ut og si jeg er best, og det er derfor jeg ikke blir anerkjent. Jeg bare tror det. Men man må si man er best selv, for hvis det ikke er hvem skal si det. Så du har en feature med, vil du... shoutet hun out. Ja, Zoe Ophelia er min John Bass, må jeg si da. Hun er min... vi møttes på folkeskole for sikkert 7 år siden, og Ryder tykt og tynt, så hun er på en måte den jeg har mest feature med. Det er... Jeg synes hun har Norges råeste soul-stemme. Hun,
hun får ut veldig mye av det jeg føler når hun synger. Så hun har jeg lagd en hel skive med. Vi har lagd masse tidligere, men den 2021-skiva, Limbo, er hele med henne. 7 låter med Sovefile, og dette er en av dem. Det var Sjelebad med Simon Moholt, som fortalte litt om inspirasjonen bak sangen før vi spilte den. Yes. Den neste sangen vi skal spille er en dealers dagbok. Yes. Når jeg hørte denne sangen, så var det på en måte en historie. Det stemmer. Fra... En sann historie. Det er en sann historie. Det er det. Fra ditt eget liv, eller fra... Fra fantasien min. Nei, også deler av det er fra mitt eget liv, faktisk. Jeg vil ikke si for mye rundt det, for det er en litt shady historie, og det er... jeg vil ikke putte for mye lys på mørket, og det er fortsatt uoppklarte saker som jeg snakker om. Så jeg holder det litt under radaren, men det er... Det var litt bad... deals, holdt jeg på å si, som skjedde en gang i historien, som har inspirert mye av det, og jeg har ikke lyst til å nevne for mye navn, eller dra for mye lys til den historien, så jeg føler låten sier det den trenger å si om hva som er sant. Så er det jo mye flere meninger, eller metaforer, som forteller andre historier innad i historien. Jeg er veldig glad i karakterer, og personligheter. Så dette her har jo, det er en lang låt, jeg tror den er på 5.50. Og derfor valgte jeg litt å ta den på radio, for jeg synes det er for få lange låter som spilles på radio. Og hvert vers, 4 vers, hvert vers er, omhandler en karakter på en måte, som spiller sin rolle i historien. Så det kan man jo ha litt med seg. Og de karakterene representerer også kanskje forskjellige personligheter, eller følelser, eller uttrykk i den mørke undergrunnen som finnes foran forstadene i Oslo. Ok, så tidligere i begynnelsen av intervjuet så nevnte du at å skrive og uttrykke seg selv lyrisk var din på en måte første kjærlighet da. Mm. Så jeg vil gjerne høre litt om prosessen når du skal skrive en sang som dette. Som ja, Det er nesten unikt hver gang, og det kommer litt fra himmelen. Det er nesten så ikke jeg skal ta for mye cred for det, men det er denne skilden og brønnen av inspirasjon som man dykker ned i, og så henter man ting. Dette startet jo faktisk med en spesifikk idé. Jeg tror nesten jeg skrev i refrenget først, og så følte jeg at historien passet bra rundt det. Men den ble bare lengre og lengre jo mer jeg skrev. Du kommer egentlig litt til det Limbo-albumet, så kommer det litt tilbake, hvis jeg skal gjøre det real her, så er pilgrim. Det er egentlig det du kommer tilbake til. Jeg gikk en pilgrimsreise på 720 kilometer til Santiago de Compostela for 2,5 år siden. Wow. Og da skulle jeg finne lyset og kjærligheten inni meg, og legge mørket bak meg, og legge hiphoppen og dopen og materialismen og asfalten bak meg. Men så hadde jeg skrevet mye om det, så jeg kom hjem, og så lagde jeg Oslo X, som var forlatelsen av byen. Og så begynte jeg med bandet Pilgrim, og spille mye konserter, og øve, og var med fioliner og gitarer, og det skulle være mer kjærligheten og lyset da, jeg liker å bruke de ordene. Og så skjedde det alle vet, at hele verden ble på en måte satt i et limbo. Og jeg hadde veldig mye tekst i 4 kladder. Den ene kladden var lyset, den andre kladden var kjærlighet, den tredje var mørket, og den fjerde var hiphop, asfalt, mørket igjen. Så på en måte limbo ble hele hiphopen og materialismen og sånne ting som jeg følte jeg ville legge igjen. Så en dealers dagbok er på en måte veldig mye av tankene jeg hadde rundt ting som har med dop å gjøre, eller ting som har med gangster i gata og det der å gjøre, som jeg bare tenkte at jeg må legge frem alt det, og det er også en av grunnene til den har blitt så lang som den ble, som jeg snørte sammen i en historie. Så det er litt der veldig mye av en dealers dagbok kommer ifra. Okay. Og limbo.
Og det betyr at jeg har igjen nå, så har jeg igjen lyset, kjærligheten og mørket. Så for å ta en liten sånn sneak peek til de som er interesserte, så prøver jeg å gjøre meg ferdig med mørket nå. For jeg har ikke lyst til å dra det med inn i fremtiden. Så jeg jobber på et prosjekt nå som på en måte omhandler mørket. Så det kommer snart. Jeg har lyst til å kanskje komme tilbake og snakke om når det kommer ut. Det er du veldig velkommen til å gjøre. Nå skal vi høre en dealers dagbok. Er det features på den også? Det er Zoe Ophelia. Det var noen andre. Ok, da hører vi. Det var en dealers dagbok med Simon Moholt, som er her i studio i dag. Takk for at jeg får være her. Jeg catchet en liten referanse inni der, en liten 50 Cent referanse. Hip-hop-head. Det får du creds for. Takk for det. Er 50 Cent en inspirasjon for deg? Ja, jeg vokste jo opp i æren der 50 Cent og Eminem var de hardeste gutta. Ja. Og den Many Men-låten er jo helt legendarisk, så... Ja, vi må kanskje si referansen. Det var mange, mange menn. Ja. Many, many menn. det stemmer. Mange menn. Jeg banker mange menn. Mange, mange, mange menn. Det er ikke meg da, men en av disse karakterene. Men ikke test meg. Ikke test meg. neste sangen vi skal høre er Kulturama. Uff, ja. En liten politisk statement, kan jeg si det? Ja, en spirituell, en åndelig, en politisk Simon-statement. Ok. Hva fikk deg til å skrive denne sangen? Det er et godt spørsmål. Og nå håper jeg at jeg har et godt svar til det. det var... hva fikk meg til å skrive den låten? Det var mye biten, og det var mye det at jeg... Jeg tror jeg skrev en eller to låter på den biten før jeg skrev den her. Og så var jeg ikke fornøyd. Jeg ville det skulle være mer Simon, og jeg ville at det skulle være mer... Jeg ville prøve å putte alt inn i en låt på en måte. Det er veldig mye dualisme i den låten, og kontraster. Det er veldig mye han og hun, en og null, dag og natt, sorte hull, sånne type ting. Så jeg prøver å vise kontrasten av ting, og så hvor viktig det er at vi... Følge med. Og så blander jeg jo litt inn faktisk hvor jeg føler samfunnet og verden er nå. Og hvor lite fokus vi har på reisen fra mørket til lyset. For det er det jeg føler hver eneste prosess og situasjon er. Du har noe, så skal du prøve å gjøre det kanskje bedre eller ta det et sted. Og denne låten er, den er Kulturama nettopp, den er... Du må nesten definere det selv, hva er Kulturama? Antet at det er kult kaos kalt kjærlighet da, som er litt tilbake til kult kaos kollektivet vi driver. Kaos kalt kjærlighet som igjen er orden og kaos. Og hvordan vi fokuserer på kjærligheten, men at du kommer ifra kanskje harde ting. Nå snakker jeg veldig åpent her, men det er en åpen låt. Det er fint! Så det er litt sånn tolk selv. Jeg liker å si at vi er definisjonsforfattere når du hører på musikken min. Mm. Så, men det er også mye personlig inn i det. Og så føler jeg siste vers prøver å oppsummere. Andre vers gjør det litt personlig, og første vers er litt status quo i samfunnet, kanskje. Jeg kan snakke evig, ja. Altså. Men det høres ut som du har levd et veldig langt og innholdsrikt liv. Hvor gammel er du egentlig? Mange liv. jeg er 26 nå. Ja, wow. Så du er ung, men fortsatt. Men gammel. Ja. takk. Siden du sier det, så må jeg takke og si at jeg er enig. Men jeg hadde ikke sagt det selv. Nei. Nå går vi mot slutten. Det er alltid trist. Hva er neste for deg i det året vi er nettopp begynt på? Det er slutten siste, men det er også en helt ny begynnelse. Ja. Jeg skal dedikere meg mer til tekstene mine. Jeg spiller mye gitar for tiden, jeg spiller mye piano. Jeg har lyst til å legge mer fokus på innholdet i tekstene mine. Jeg har lyst til å turnere, det har jeg lyst til. Jeg reiser til Trondheim nå i neste helg og spiller to konserter med The Pricks. Det blir dritkult, så det er på planen. Kult Kaos skal ta over Kultur-Norge.
Vi har jo nettopp hørt Anna Sahara, som er en nyeste medlem i Kult Kaos. Så vi har mye kult som kommer der. Men Simon Moholt personlig prøver veldig å... Jeg trodde jeg hadde funnet ut av meg selv, men jeg prøver veldig igjen å finne ut av meg selv. Og å leve så sunt og rent og klint som mulig, og så mye kontroll over meg selv som mulig. Og putte all min energi og tid inn i kunsten min. Så jeg har veldig lyst til å vise Norge hva jeg er god for. Jeg føler det er en grunn til at jeg har fått gjort mye, men jeg ikke har kommet så langt som jeg har lyst til å komme. Og det er fordi jeg skal ha opplevd alt jeg har opplevd, og jeg skal ha kommet til dette punktet her, hvor jeg har blitt så god og har så kontroll på hva jeg har lyst til å formidle, at jeg kan gjøre det. Fordi det har vært uklart tidligere, men det skal bli veldig klart i fremtiden, og det gleder jeg meg til å vise dere. Men for å si raskt, så er det, som jeg nevnte, så er jeg ferdig med materialismen. Nå skal jeg gjøre meg ferdig med mørket. Det kommer ut i år. Og etter det så er det bare lys og kjærlighet nede i solnedgangen som skal komme fra meg. Ingenting høres bedre ut. Ikke sant. Tusen takk for at du kom. Nå skal... Hjertelig takk for at jeg fikk være her. Selvfølgelig. Nå skal vi høre Kulturama. Hvem har du med deg på denne sangen? Her er det Emily, som er en rå up-and-coming-artist, som synger. Det er litt... og så er det noen som korer litt. En som heter Ellen korer, som er også en rå vokalist. Og så koder koner, koder, korer, Adelheid også. Så det er tre forskjellige up-and-coming dope sangere som korer, på, eller synger, refrenget er med meg. Og ellers er det Simon Moholt all the way. Stilig. Kulturama med Simon Moholt. Kjærlighet.